Men nå skal vi ta oss en tur inn og se hva det går med uglinningen her. Men det er noe litt spennende historie også her jeg har hørt. Det var noe en gang jeg hørte du sa det at ugler hadde også angrep, eller? Det stemmer, ja. Første gang igjen, det var ute og lærte her, og da slo hun halv i hodet, og det er blød i hodet. Hittåret, det var ikke sikkert det var samme ugle, hittåret, da rendte hun i meg, det kommer bak etter å fyke seg stilt. Ja, ja. Da hører ikke det. Men da fikk ugla selv så mye at hun lå og flaksa ned for føttene mine i 2 minutter før hun klarte å fyke igjen. Det var en vanlig vaksa ugle. Men det er helt utrolig, og jeg kan si at det var ganske kraftig. Det var en tid som du fikk en stein i hodet. Første gang jeg lurte på hva det var for noe. Ja. For det kom så overraskende og brøtt på. Det var sånn i halv tolv tida. At det kan jeg bare si at det var helt utrolig. Ja, det var om kvelden? Det var kvelden, sånn i halv tolv tida, ja. Og inne på låven? Nei, det var utover i ladet her. Nei, det var ute, ja. Ute her, da. Ja. Det var helt utrolig. Og det var ganske kraftig. Men nå skal vi ta oss en tur inn i reidet og slåkke det, så skal vi ta ut i hvert fall en unge. Nå har ikke vært innrørt en 4-5 dager, men ja. Nå skal vi ta oss en tur inn og slåkke det ståte inn i dag. Ja, for du var her for en 4-5 dager siden. Ja, jeg var der, og da var det kommet 2 unger, og de var ikke så veldig store. Ja. Og så lå det 1 egg. De gikk hvite omtrent så små hønsegg. Ja. Og ungene er ganske lysøk, men den begynner mørkere litt etter hvert da. Men jeg ga deg noen lyder fra seg når du så deg? Ja, hun kakka litt i mora. Det var ikke sånn knekka liksom, eller kanskje kaller det. Ja, så uglemora er der? Ja, hun var der i hvert fall siste gangen, men hun var ikke der første gangen. Hun har vært inn 2 ganger for noen dager siden, men hun var ikke der første gangen. Ja. Men vi skal ta oss en tur inn her, og så skal vi se hvor det går her. Vi skal ta oss en tur inn på låven her. Ja. Och så kan det gå. Jag ska la till. Jag ska gå.